I en seng på et sykehus ligger en hardt skadet kropp. Den unge jenta som ligger i koma er stygt kvestet. Over den ene tomme øyehulen blafrer en bomullspute som ikke er festet skikkelig. I en stol ved siden av sitter en mor og våker over jenta. Det er stille i rommet. Bare lyden av en respirator høres over morens jevne pust. En omsorgsfull mor og en skadd datter. Men det er noe som ikke helt stemmer i dette bildet. En snikende mistanke om at noe ikke er som det skal være. Små tegn på at noe er forferdelig galt. Hvorfor skjuler mor sporene etter seg? Hvorfor vil hun ikke at pleierne skal vite at hun har vært der? Det viser seg at mor og jenta, de kalles bare det, ikke er i familie. Jenta er elev på internatskolen der mor jobber. Mor la merke til jenta fra den dagen hun kom. Hun var som en liten fugl, skjør og beskjeden. Som om hun ikke hørte til der. Så mor tar henne under vingen sin. De går lange turer i skogen, opp på en bakketopp. Får etter hvert sitt eget spesielle sted. Et sted bare de vet om. Mor kjenner seg viktig, nesten som en beruselse. Føler at det hun sier og gjør virkelig betyr noe. Men det går ikke lang tid før idyllen slår sprekker. Jenta bærer på noe. Noe hun skjuler. Mor skjønte det helt fra starten. At det var noe. At hun gjemte på en hemmelighet mor bare fikk ane konturen av. Noe riktig uhyggelig. Mor begynner så smått å angre på ansvaret hun har tatt på seg. Men det er for sent å angre nå. Hun har tatt henne under vingen. Ingenting kan rokke ved det. Helt til jenta begynner å oppføre seg på en måte som skuffer mor dypt. Jenta blir forelsket. Hun får seg venner. Hun har ikke egentlig bruk for mor lenger. Mor blir som besatt av å få jenta på riktig spor. På sitt spor, og klemmer henne enda hardere under vingen. En vinge som etter hvert blir til en jernvinge. En omsorg som bikker over og blir til et psykisk overgrep. Dette er mors historie. Det er hun som har fortellerstemmen, og gjennom hele boka er det hennes fortolkning av forholdet vi opplever. Det gjør at det tar litt tid før vi virkelig aner uråd. Fortellingen om hva som hendte mellom mor og jenta er som et nøste av lag på lag med uhygge. Og jeg tar meg i å tenke at finnes det egentlig noe skumlere enn et overgrep forkledd som kjærlighet? Maktmisbruk skjult bak omsorg? Hva om det gode mennesket i virkeligheten viser seg å være en nifsfigur? Dette er en dypt ubehagelig bok, fordi det etter hvert går opp for oss at det ikke er jenta det er noe i veien med. Spørsmålet er vel heller, hva er det med mor? Liten fugl, mors bok, er den første boka i en planlagt trilogi. Forfatter Lars Ramsli er kjent for sine beskrivelser av kroppslige lemlestelser, av amputasjoner og voldens nyanser. I denne boka er det et maltraktert sinn vi får innblikk i. Et psykisk overgrep, et forstyrret menneske og en fortelling om selvbedrag og total mangel på medfølelse.